Hareid, en destinasjon på Søre Sunnmøre. Dette er et aktivt område med et allsidig næringsliv. Hareid har også en barne- og en ungdomsskole. Nok butikker er det å velge i. Bygda er et knutepunkt trafikalt med ferjetilgang mot Sula og hurtigbåttilgjengelighet til Ålesund. I denne dokumentarserien skal vi møte en av innbyggerne på Hareid. Vi skal møte Jon Ove Frøland. Men hvem er egentlig Jon Ove Frøland? Jau, han er en svært rykta mann på 58 år, som på Hareid er kjent for å rote i enorme mengder. Han har blitt rammet av 4 husbrander, en på staden Gjøringavåg, 2 på Kjøseplassen og en i gamle hotellet på Ytre Hareid. Frøland eier mange biler. Av de har 10 blitt oppbrende og område 25 ramponerte. Han mener at dagens samfunn har forverret seg. Gamle hotellet som han har kjempet for å beholde, har nå blitt selt for å så bli revet i framtiden. I denne dokumentaren skal vi se nærmere på Jon Frøland og gamle hotellet, samt hans meninger, der han forteller om sine opplevelser og strenge tolkinger om dagens samfunn. Det begynte med at jeg kjøpte det i 1983. I mars så tok jeg det i 1983. Det er egentlig en bondaling som kom inn på Kjøseplassen i 1960. Og siden har jeg bodd mer eller mindre på Hareid. Her er voldsomt rotet inn i huset. For det som skjedde er at jeg har hatt 2 husbrander før dette. Pluss at de har ryddet delvis en løde som var redd for å skulle brenne, og mye av det de har hatt inne i huset her. Det er en sko i ett rom, og en sko i et annet rom. Sånn at det, og sofa for eksempel, der har jeg bare ramer i ett rom, og putene spredt utover. For at det ikke folk skal se at dette her er en enhet, og øyelegge det og ramponere det på noen annen måte. Så det er voldsomt komplisert. Det ser ut som det er rot, men det går an å lage noe og ta det ofte. Ja, sleten i alle fall, og det er litt komplisert, men hvis det ikke det er bare skrot, jeg vet det var folk som brått seg inn her, eller kom seg inn. Ja. Og skulle øyelegge noe, og er ikke klart å se noe. Det er akkurat så hvis du er en haj i en sildestim, så ser du bare masse blinkt og sild. Du klarer ikke å se ei sild for hele greia beveger seg. Du ser så mye at du ikke klarer å se ut noe ofte. Ja, det var oppe, øverste delen, der var merket rom med 1-8, tror jeg det var. De forskjellige rom var sånn hotellrom. Ja. Og helt oppe, der var bussjåførene hadde en hybel der som de kokte seg kaffe på og åt og slapp av når de ventet på at ferien kom ned på kaia her. Ja, det var beboere når jeg overtok hotellet. Noen flyttet ut og noen flyttet inn. Hver gang noen flyttet ut, så pusset jeg opp og gjorde noe bedre. Malte og styrte.
Første tida var ikke så veldig plaget med at folk skulle gjøre dette selv, og så øyla de mer eller det de laget til da, med å ramponere. Men de som bodde her sist, de var helt ekstreme. Det var et firma som hette... De som jobbet i det firmaet, de fikk ikke lønn, så de måtte stjele utstyret fra firmaet for å ha noe å kjøpe seg øl for. Pluss de stal her, og de skulle pusse opp dette her, men samtidig skulle de utnytte tida maksimalt til å være fulle samtidig som de pusse opp. Det ble ikke alltid så vellykka. Det var en del rot, og jeg har ikke tørt å sette inn disse to vinduene der. Jeg har hatt vinduer liggende som jeg kunne skjere og sette inn. For at det, da kunne folk oppfatte det som at jeg begynte å sette hus for mye i stand, og så ville det kunne vært fyr igjen. Og ja, altså, jeg var litt redd for å gjøre det da, men jeg ser nå er det så kaldt at det hadde godt kunne ha vår vindu i stedet for noe opphengde teppe, noe hålbrende teppe. Ja, det er mange meninger om alt her i livet, men jeg har gjort en stor innsats med å ikke ha dette huset, og det neste siste huset som brant forsikret. For det er det som gjør det at det er ikke så godt for folk å ta meg for forsikringssvindel. I og med at det ikke var forsikringsselskap som ble forsvindlet. Det resulterte i at det gikk et halvår cirka før to karer ble tatt for å sette fyr i dette. Nei, det syns ikke jeg. Altså, det var noen som var inne på og skrev på veggene «I was here» og litt forskjellig, og «Takk for colaen» og forskjellig med sprayflaske. Og jeg anmeldte det, men politiet ville ikke bry seg for at det var bestemt det skulle rives. Men jeg som eier huset er i grunnen aldri bestemt at det skulle rives. Jeg har vært mer tvinget til å overlate det. Og i dette huset ligger bygda sin skjebne. Og nå når det har vært rev, så vil folk se at det er litt lurerier må være inne i bildet der de skal få gjort noe her i bygda. Det begynte vel i 96 virkelig å tilspisse seg, og siden er det vår tomt og elendighet, og jeg prøvde litt å legge på. Golvet var spesielt gips og porøse plate, så at du skulle hindre lydgjennomgang fra en leilighet til den andre. Jeg føler det at min tid i bygda er dermed gjort, og jeg må være kommet en annen plass. For den hjelpen jeg har fått med politiet er så svake at de kan ikke rekne med at de i andre sammenheng får noe som helst hjelp. Sende viktig signal til bygda og til ungdommen at er det noen som skal mobbes ut av bygda, så er det mulig uten politiet griper inn. Det som skjer er at jeg tror mafiaen får overta ganske hele bygda. Og har en høy mentalitet som gir det veldig mulig. I neste episode... Bilene mine de er ofte fulle til å bruke det. Det går som spisskammer, så spiserom og avkledningsrom for fjellresta og støvler. Jeg kan selvfølgelig begynne å bo for på huset jeg har på Bitset, men altså, når du er rettsløs, så må du bare komme deg vekk herifra.